Isabella Villa 550, helårsteltet for fastleger. Isabella Villa er bygd opp av forskjellige moduler. Her kan du designe din egen front selv. Du kan for eksempel ha en F-modul med nedfeltbart vindu. Modultypene til Isabella Villa er mange, blant annet denne, en A-modul med stort vindu og glidelåsdør. Isabella Villa er som sagt moduloppbygd. 650-varianten gir deg 18 kombinasjonsmuligheter, 550-varianten gir deg 9 kombinasjonsmuligheter. Alle modulpanelene i Isabella Villa er laget i ren akryl, gjennomfarget materiale som tåler vær og vind.